sauna i Bordal, som var ute i et hulljørende regnvær. Så sov de opp i himmelen, og så sa han en Ja, du skal vel ha den her, du? Ja, takk skal du ha. En liten stund i alle fall. Hallo, hallo, godt folk. Veldig kjekt at så mange kunne komme på høstfesten i år. Som formann i bygdelaget vil jeg gjerne gjøre noen kunngjøringer. Vi har en ny sambygning her i dag. Vel, de fleste kjenner vel far henne, Arnfinn. Svanhild Sauvågen har flyttet tilbake til familiegården etter mange år i storbyen. Velkommen skal du være, Svanhild. Og så skal vi dele ut den årlige sukkertoppvandrepokalen til den som har vært flest turer på fjellet i løpet av året. Og det er vel ingen overrasking i år heller. Vinneren er Hjalmar Geitnes med 314 turer. Gratulerer, Hjalmar. Takk. Det var velfortjent. Eit år til nå, Hjalmar, så tek du rekorden til gamle Sauvågen. Du har ikke tenkt å ete den soppen, vel? Jo, det var meningen det. Han er giftig, den der. Det er giftkremle. Du kommer til å døde hvis du etter den. Giftkremle? Men han ser jo helt mak ut som vanlig matkremle. Jo, han likner, men ta en bit på tunga di, skal du kjenne. Det er ikke noe vanlig matsopp, det der. Den smakte jo helt grusomt. Takk skal du ha. Men vil du ha god matsopp, skal du gå på Nåsen der. Skikkelig matkremle, hvis du våger. Takk for tipset. Fortsatt god tur! Thank you.
hva i svart? Helsike sauvågen. Sauvågen. Først var ikke godt her dag etter dag. Helsike faen. Der! Steike forbannede sauvågen, jento. Heisan, Hjalmar. Jeg har vært på sukkertoppen hver dag i ukesvis og plukket sopp. Så må jeg innrømme at det har vært veldig koselig å få treffe deg. Kjenn den deilige lukten. Kan jeg komme inn? Og Ann Ola og Kari, nå skal de skilje seg. Og de har vært gift i 70 år. Hallo, hallo, godtfolk. Veldig kjekt at så mange kunne komme her på høstfesten i år. Vi skal dele ut sukkertoppokalet igjen, og vinneren i år er Svanhild Sauvågen! Og ved denne anledning syntes jeg det er på sin plass med eit minutt stillhet for Hjalmar, som jo døde av akutt nyresvikt på denne tida i fjor.